Ole Martin, fra assistenttrener til hovedtrener, hvordan opplever du kampen? Jeg opplever at vi starter begge omgangene best. Og det veldig bra, spesielt etter sist her, hvor jeg følte at vi manglet litt på fokus og tilstedeværelse, så vi bra der I dag. Føler vi matcher Follo I store deler av kampen. Vi ser det som et bra kollektiv, og så opplever jeg at vi taper kampen på ren fotballforståelse. Og det derfor vi trener. Vi skal bli bedre på det. Follo et spillende lag som ofte spiller mot sammen lav. Hvordan synes vi håndterer det? Jeg synes vi har god struktur, gode avstander, men vi blir for lett forbi godt. Follo bedre dribler enn oss, og vi mangler fortsatt litt på første forsvaret ferdighet. Så jeg skulle gjerne sett at det var litt vanskeligere å gå forbi oss, for avstanden god, strukturen god, men det hjelper ikke hvis du blir forbi godt for lett. Så vi må jobbe litt med det, men jeg synes vi ser ut som et bra kollektiv. Tross at de slipper inn tre mål, så synes jeg det veldig mye bra å ta med seg. Så en fin erfaring mot et bra lag. Ja, jeg veldig fornøyd med utbyttet av treningskampen, og fornøyd med at vi matcher et topp Andersens lag I så store perioder. Veldig fornøyd med det. Takk skal du ha. Vær så god.